Hei, og velkommen til Skrem deg bort. Jeg heter Hilde Kristina, og før jeg begynner med denne episodens historier, så har jeg bare en liten bit med praktisk informasjon. Denne uken så fikk jeg noen mindre hyggelige nyheter, noe som vil oppta en god del av tiden min fremover. Og fordi jeg ikke har lyst til å publisere episoder med mindre jeg er 100% fornøyd med dem, så har jeg bestemt meg for at det vil komme 3 episoder på rad, altså 3 uker, 1 ukes pause, og deretter 3 episoder igjen. Som dere kanskje la merke til, så er dette episode 4, men jeg hadde ikke lyst til å bare forlate dere uten å gi dere beskjed om at det vil komme en pause. Neste uke vil det derfor ikke komme en ny episode, og deretter så vil det komme 3 uker med ny episode hver uke. Om jeg iblant får litt ekstra tid, så kan det godt hende det dukker opp en kortere bonusepisode her og der, men jeg håper at dette er en grei løsning, sånn at episodene jeg publiserer vil ha så høy kvalitet som overhodet mulig. Så over til denne episodens historier. I denne episoden så vil jeg blant annet fortelle deg historien som heter The Russian Sleep Experiment, altså det russiske søvneksperimentet. Denne historien er det allerede mange av dere som har bedt meg om å lese, og det er visst enormt mange som tror at dette er en sann historie. Men det er det ikke. Denne historien er en creepypasta. Jeg holdt på å si dessverre, men med tanke på hvordan denne historien er, så er det kanskje ikke dessverre. Selv om det russiske søvneksperimentet er en creepypasta, så er det såpass mange som har sendt inn denne historien som et forslag. Derfor bestemte jeg meg for å lage en egen episode hvor jeg tar for meg noen av de mest kjente creepypastaene som finnes. For de av dere som ikke vet hva en creepypasta er, disse historiene er beskrevet som internett urban legends. Historier som er delt på nett, og som ofte har blitt delt så mange ganger at man er usikker på hvem den originale forfatteren er. Iblant fortelles disse historiene uten at forfatteren på forhånd påpeker at det er fiksjon, slik at mange tror at dette er historier fra virkeligheten. Personlig så elsker jeg å lese denne typen historier, så jeg håper du vil like denne samlingen med noen av de mest kjente og noen av mine favoritter. Så gjør deg klar og la oss skremme oss bort sammen. Vi starter med det russiske søvneksperimentet. Og bare som en trigger warning, flere av disse historiene er ganske så grafiske, så er du sart, så er kanskje ikke dette den riktige episoden for deg. På slutten av 1940-tallet holdt russiske forskere 5 mennesker våkne i 15 dager, da ved å bruke et eksperimentelt sentralstimulerende middel som var gassbasert. Fordi gassen var giftig i høye konsentrasjoner, ble de holdt i et lukket område slik at forskerne nøye kunne observere oksygeninntaket deres, slik at gassen ikke drepte dem. Dette var før overvåkningskamera ble til, så for å overvåke dem hadde de kun mikrofoner og 5 vinduer med 13 cm tykt glass på størrelse med vinduene i en båt. Kamrene de var låst inne i var fylt med bøker og campingsenger til å sove på, men verken dyner, puter, rennende vann eller toalett. Kammeret hadde også nok tørket mat til å fø alle 5 i over en måned. Testobjektene var politiske fanger som ble ansett som fiender av staten under 2. verdenskrig. De første 5 dagene gikk alt fint. Objektene klaget sjelden, muligens fordi de hadde blitt lovet at de ville bli satt fri om de gjennomgikk testen og ikke sov på 30 dager. Dette stemte riktignok ikke. Samtalene og aktivitetene deres ble nøye overvåket, og det ble notert at de begynte å snakke om mer og mer traumatiske hendelser fra fortiden deres, og etter omtrent 4 dager tok samtaleemnene en mørk vending. Etter 5 dager begynte de å klage på omstendighetene og eventene som hadde ledet dem til der de var, og de begynte å vise tegn på alvorlig paranoia. De sluttet å snakke med hverandre og begynte i stedet å vekselvis hviske til mikrofonene og til enveisvinduene i kammeret. Merkelig nok så virket det som de trodde de kunne vinne tilliten til de som drev eksperimentet ved å vende seg mot kameratene sine.
altså de andre objektene som var fanget med dem. Først trodde forskerne at dette var en effekt av gassen i seg selv. Etter 9 dager begynte den første av dem å skrike. Han løp frem og tilbake i kammeret gjentatte ganger, mens han skrek alt han klarte, konstant, i 3 timer. Han forsøkte å fortsette å skrike etter dette også, men han var bare i stand til å produsere små, lave lyder av og til. Forskerne konkluderte med at han hadde revet stemmebåndene sine i stykker. Det mest overraskende ved denne hendelsen var hvordan de andre fangene reagerte på dette, eller heller hvordan de ikke reagerte. De fortsatte å hviske til mikrofonene helt til den andre av fangene begynte å skrike. De 2 fangene som ikke skrek, rev i stykker bøkene i kammeret, smurte avføringen sin på side etter side og klistret dem så rolig over glassvinduene. Skrikingen stoppet umiddelbart, og det gjorde også hviskingen til mikrofonene. Etter dette så passerte 3 dager. Forskerne sjekket mikrofonene hver time for å være sikker på at de fungerte, for de tenkte at det ville være umulig at ingen lyd kunne komme fra 5 mennesker inne i et kammer. Mengden oksygen som ble brukt i kammeret indikerte at alle 5 fortsatt måtte være i live. Mengden oksygen som ble brukt var faktisk den mengden oksygen 5 mennesker ville konsumert dersom de drev med tung trening. Morgenen den 14. dagen gjorde forskerne noe de hadde sagt de ikke kom til å gjøre, da for å få en reaksjon fra fangene. De brukte intercom-anlegget inne i kammeret i håp om å provosere frem en eller annen respons fra fangene, som de på dette tidspunktet var redde for at enten var døde eller hadde blitt grønnsaker. De annonserte: «Vi åpner kammeret for å teste mikrofonene. Gå vekk fra døren og legg dere flatt på gulvet. Hvis ikke, vil du bli skutt. Følger dere dette, så vil en av dere få friheten deres umiddelbart.» Til deres store overraskelse hørte de en eneste setning sagt i en rolig tone. «Vi vil ikke lenger bli satt fri.» Debatt brøt ut mellom forskerne og de militære styrkene som finansierte forskningen. De var ikke i stand til å provosere frem noen annen form for respons ved bruk av intercomen, og det ble derfor bestemt at de skulle åpne kammeret ved midnatt den 15. dagen. Kammeret ble tømt for den sentralstimulerende gassen og fylt med frisk luft. Umiddelbart begynte stemmer fra mikrofonene å protestere. 3 ulike stemmer begynte å trygle, som om de tryglet for livet til mennesker de var glad i, for å få gassen skrudd på igjen. Kammeret ble åpnet, og soldater gikk inn for å hente ut testobjektene. Objektene begynte å skrike høyere enn noensinne, og det gjorde soldatene også da de så hva som var på innsiden av rommet. 4 av de 5 objektene var fortsatt i live. Men å kalle tilstanden disse menneskene var i live, var riktignok ikke helt riktig. Matrasjonene utover dag 5 hadde ikke blitt rørt i det hele tatt. Biter av kjøtt fra de døde testobjektenes lår og bryst hadde blitt stappet ned i sluket i midten av kammeret. Dette hadde tettet sluket helt, og gulvet var derfor dekket med 10 cm vann. Hvor mye av vannet på gulvet som faktisk var blod, ble aldri fastslått. Store biter av muskler og hud hadde blitt revet av kroppene til alle de 4 overlevende testobjektene. Åpne sår og eksponert ben på fingertuppene deres indikerte at skadene ble påført for hånd, ikke ved bruk av tenner slik forskerne først trodde. Ved en nøyere undersøkelse av både posisjonene og vinklene på disse sårene, så ble det fastslått at mesteparten, om ikke alle, var selvpåført. Alle organene fra brystkassen og ned på alle 4 testobjektene var fjernet. Mens hjerte, lunger og mellomgulv fortsatt var på plass, så hadde huden og mesteparten av musklene festet til brystkassen blitt revet av, noe som gjorde at man kunne se lungene gjennom brystkassa. Alle blodårer og organer var intakte, de hadde bare blitt tatt ut og lagt på gulvet. Lagt ut som en vifte
rundt kroppene til fangene som fortsatt var i live, til tross for at innvollene deres var fjernet. Fordøyelsessystemet til alle fire så ut til å fungere som normalt. Det ble raskt klart at de fordøyde deres eget kjøtt, som de hadde revet av sin egen kropp og spist over flere dager. Flere av soldatene på forskningsanlegget var russiske spesialstyrker, men mange av dem nektet likevel å returnere til kammeret for å fjerne testobjektene. Objektene fortsatte å skrike at de ønsket å bli etterlatt i kammeret, og de gikk fra å trygle til å kreve at gassen skulle skrus på igjen, slik at de ikke skulle sovne. Til alles overraskelse kjempet testobjektene heftig da de ble fjernet fra kammeret. En av de russiske soldatene døde da strupen hans ble revet ut. En annen ble alvorlig skadet da testiklene hans ble revet av, og en av testobjektene brukte tennene til å rive over en pulsåre i beinet hans. Hvis du regner med de som begikk selvmord i ukene etter hendelsen, så mistet 5 soldater til livet. I kampen om å hente ut fangene fra kammeret, så revnet milten til en av de 4 levende objektene, og han blødde i hjel nesten umiddelbart. Forskerne forsøkte å bedøve han, men dette viste seg å være umulig. Han ble gitt mer enn 10 ganger normal dose av en substans lik morfin, men han kjempet fortsatt som et dyr som hadde blitt trengt opp i et hjørne, og han brakk ribbena og den ene armen på en av legene. Etter at han forblødde, så fortsatte hjertet hans å slå i hele 2 minutter, helt til et punkt der det var mer luft enn blod i blodsystemet hans. Han fortsatte å skrike og kaste seg rundt i hele 3 minutter etter at hjertet hans stoppet. Han angrep hvem som helst som var i nærheten, og han gjentok ordet mer, om og om igjen. Svakere og svakere, helt til han ble helt stille. De 3 testobjektene som fortsatt var i live, ble bundet fast og flyttet til et medisinsk anlegg. De 2 som fortsatt hadde intakte stemmebånd, fortsatte å trygle etter gassen mens de insisterte på at de måtte holde seg våkne. Den mest skadde av de 3 ble tatt til det eneste operasjonsrommet anlegget hadde. Da de forberedte objektet på å få organene sine plassert inn i kroppen igjen, så oppdaget de at han var immun mot de beroligende midlene de hadde gitt han før operasjonen. Han ble fysisk holdt tilbake da det bedøvende middelet ble tatt frem for å legge han i narkose, og han kjempet rasende imot. Han klarte å rive gjennom mesteparten av en 10 cm tykk lærstropp han hadde rundt et av håndleddene, til tross for at en 90 kilos soldat holdt håndleddet hans fast. Det tok bare litt mer bedøvende middel enn normalt for å legge han i narkose, og det sekundet øyelokkene hans lukket seg, så sluttet hjertet hans å slå. I obduksjonen av objektet som døde på operasjonsbordet, ble det oppdaget at blodet hans inneholdt 3 ganger så mye oksygen som normalt. Musklene som fortsatt var festet til skjelettet hans, hadde store skader, og han brakk hele 9 ben da han kjempet mot å bli lagt i narkose. De fleste av disse bena hadde blitt brukket fordi hans egne muskler påførte dem for mye kraft. Den andre overlevende hadde vært den første av de 5 som begynte å skrike. Stemmebåndene hans var helt ødelagte. Han var derfor ikke i stand til å protestere på operasjonen. Han reagerte kun ved å riste kraftig på hodet i misnøye da anestesien ble tatt frem. Motvillig foreslo de at de kunne utføre operasjonen uten anestesi, og han nikket med hodet. De 6 timene det tok å legge innvollene hans inn i kroppen igjen, for å deretter forsøke å dekke dem med det som var igjen av huden hans, hadde han ingen form for reaksjon. Kirurgen som utførte dette, sa igjen og igjen at det burde være medisinsk umulig for pasienten å fortsatt være i live. En livredd sykepleier som assisterte under operasjonen, fortalte at hun hadde sett pasientens munn krølle seg opp i et smil flere ganger, hver gang øynene hans møtte hennes under operasjonen.
Da operasjonen var over, så pasienten på kirurgen og begynte å vese høylytt. Han kjempet tydeligvis hardt for å forsøke å snakke. Kirurgen antok at han forsøkte å si noe som var viktig, så han ga han en penn og en skriveblokk så pasienten kunne skrive ned det han forsøkte å si. Det han skrev var «Fortsett å kutte». De to andre testobjektene ble gitt den samme operasjonen, begge uten narkose. De måtte riktignok injiseres med paralytisk medisin, fordi det var umulig for kirurgen å utføre operasjonene, mens pasientene igjen og igjen lo. Da objektene var gjort lamme, kunne de kun følge forskerne med øynene. Det lammende middelet forsvant ut av systemet deres unormalt raskt, og umiddelbart forsøkte de igjen å rømme fra å være fastbundet. Da de igjen kunne snakke, spurte de nok en gang etter den sentralstimulerende gassen. Forskerne forsøkte å spørre hvorfor de hadde skadet seg selv, hvorfor de hadde revet ut sine egne innvoller, og hvorfor de ønsket å få gassen igjen. Alle ga samme svar. «Jeg må forbli våken». Alle tre objektene ble igjen bundet fast og ble så plassert i kammer igjen mens de avgjorde hva de skulle gjøre med dem. Forskerne som ikke hadde nådd målet de først hadde satt, var nå under press fra militæret som hadde finansiert prosjektet, og de vurderte å avlive de objektene som fortsatt var i live. Kommandøren som tidligere hadde jobbet for KGB, altså statlig sikkerhet for Russland, så potensial i situasjonen, og ville se hva som ville skje hvis de igjen ble eksponert for gassen i kammeret. Forskerne protesterte kraftig, men de ble nedstemt. Objektene ble så koblet til EEG-apparater, altså et apparat som måler hjernebølger. Remmene som holdt dem fast ble polstret, slik at de kunne holdes i ro over lengre tid. Til alles overraskelse sluttet alle tre å kjempe imot det sekundet det ble fortalt at de igjen skulle få gassen. På dette tidspunktet så ble det klart at alle tre kjempet kraftig imot i et forsøk på å holde seg våkne. Et av objektene som fortsatt kunne snakke nynnet høyt til seg selv konstant. Det stumme objektet presses bena sine mot læremmene med all sin kraft. Først til venstre, så til høyre, så til venstre igjen, kun for å ha noe å fokusere på. Det siste objektet holdt hodet sitt opp fra puten og blunket raskt. Han var den første som ble koblet til EEG. Mesteparten av forskerne overvåket hjerneaktiviteten hans og ble svært overrasket. Mesteparten av tiden var hjernebølgene hans normale, men iblant flatet de helt ut på uforklarlig vis. Det så ut som en mann som igjen og igjen ble hjernedød, før han så returnerte til normalen. Mens forskerne fokuserte på papiret som strømmet ut av maskinen, så kunne en sykepleier øynene hans lukke seg på eksakt samme tidspunkt som hodet hans traff puten. Hjernebølgene hans forandret seg umiddelbart til det hjernebølger gjør når man er i dyp søvn. Så flatet de ut for siste gang, og i samme øyeblikk stanset hjertet hans. Det eneste objektet som var igjen og som kunne snakke, begynte å skrike at han ønsket å bli lukket inn i kammeret med en gang. Hjernebølgene hans gjorde eksakt det samme som hjernebølgene hos han som nettopp hadde dødd av å sovne. Kommandøren ga ordren om å stenge begge objektene inne i kammeret sammen med tre av forskerne. En av de tre forskerne dro umiddelbart frem våpenet sitt og skjøt kommandøren på kloss hold midt mellom øynene. Deretter snudde han våpenet mot det stumme objektet og skjøt også han i hodet. Han pekte våpenet sitt på det eneste objektet som var igjen og som fortsatt var bundet fast til en seng, mens de gjenstående menneskene i det medisinske anlegget rømmet ut av rommet. «Jeg kommer ikke til å bli låst her inne med disse tingene. Ikke med deg!» skrek han til mannen som var bundet til sengen. «Hva er du?» krevde han. «Jeg må vite det!» Objektet smilte. «Har du glemt det så lett?» svarte han. «Vi er deg. Vi er galskapen som lurer inni dere alle, som trygler om å få bli fri hvert eneste øyeblikk i ditt dypeste,
dyriske sinn. Vi er det du gjemmer deg fra i sengen din hver eneste natt. Vi er hva du bedøver til stillhet og paralyse når du går til den nattlige havnen der vi ikke kan bevege oss. Forskeren pauset. Så siktet han på hjertet til objektet og fyrte av. EEG-apparatet flatet ut, mens objektet svakt presset frem. Så nær frihet. Neste historie i dag heter «En historie for å skremme sønnen min». Sønn, vi er nødt til å ta en prat om det å være forsiktig på internett. Sakte satte jeg meg ned på gulvet ved siden av han. Laptopen hans var åpen, og han spilte Minecraft på en offentlig server. Øynene hans var låst til det som skjedde på skjermen. Kommentarer strømmet inn i en boks for chatting på siden av skjermen. «Sønn, kan du stoppe spillet et minutt?» Han avsluttet den digitale verden og så opp på meg. «Pappa, er dette nok en cheesy, skummel historie?» «Hva?» Jeg latet som at følelsene mine var såret et sekund og smilte så mot han. «Jeg trodde du likte de advarende historiene mine.» Han vokste opp med mine historier om barn som møtte på hekser, spøkelser, varulver og troll. Som mange generasjoner av foreldre brukte jeg skumle historier for å forsterke moral og gi leksjoner om sikkerhet. Single pappaer som meg burde bruke alle de verktøyene de har tilgjengelig for å oppdra barna sine. Han lagde en liten grimase. Det var ok da jeg var 6 år gammel, men nå som jeg er eldre, skremmer de meg ikke lenger. De virker egentlig bare ganske tullete. Hvis du skal fortelle meg en historie om internett, kan du gjøre den skikkelig, skikkelig skummel? Jeg myste skeptisk mot han. Han la armene i kryss over brystet. Pappa, jeg er 10 år, og jeg klarer å takle det. Ok. Jeg kan prøve. Jeg begynte. Det var en gang en gutt som het Colby. Uttrykket hans indikerte at han ikke akkurat var imponert over terroren i historiens begynnelse. Han sukket tungt og satte seg til rette for en av pappas cheesy historier. Jeg fortsatte. Colby gikk online og ble medlem av flere nettsider for barn. Etter en stund begynte han å snakke med andre barn i spillene og i diskusjonsforumer. Han ble venn med en annen 10 år gammel gutt som het Helper23. De likte de samme videospillene og TV-seriene, og de lo av hverandres spøker. Etter flere måneders vennskap ga Colby Helper23 6 diamanter i et spill de spilte. Dette var en svært generøs gave. Colbys bursdag var rett rundt hjørnet, og Helper23 ønsket å sende han en kul gave i virkeligheten. Colby tenkte at det ikke kunne skade å gi Helper23 adressen sin, så lenge han lovet å ikke gi den til noen fremmede eller voksne. Helper23 sverget på at han ikke skulle gi den videre til noen, ikke engang sine egne foreldre, og sendte så pakken. Jeg tok en pause i historien og spurte sønnen min. «Syns du det var en god idé?» «Nei», sa han og ristet kraftig på hodet. Til tross for at han var skeptisk først, begynte han nå å leve seg inn i historien. «Vel, det synes ikke Colby heller. Colby hadde dårlig samvittighet for at han hadde delt hjemmeadressen sin, og denne dårlige samvittigheten begynte å vokse og vokse. Da han tok på seg pyjamas kvelden etter, var den dårlige samvittigheten og frykten hans større enn noe annet i livet hans. Han bestemte seg for å tilstå og fortelle sannheten til foreldrene sine. Straffen kom til å bli streng, men det var det verdt for å få god samvittighet igjen. Han vred seg i sengen sin mens han ventet på at foreldrene hans skulle komme inn til han for å si godnatt. Sønnen min visste at den skumle delen var på vei. Til tross for at han tidligere oppførte seg som en tøffing, lente han seg nå fremover med store øyne, mens jeg snakket lavt og rolig. Jeg fortsatte. Han hørte alle lydene i huset. Vaskemaskinen beveget seg inne på vaskerommet. Grener skrapte mot mursteinen utenfor rommet hans. Lillebroren hans laget babylyder på sitt eget rom. Og det var noen andre lyder han ikke helt klarte å sette fingeren på hva var.
Endelig hørte han skritt komme nedover gangen. «Pappa», sa han nervøst, «jeg må fortelle deg noe.» Faren hans stakk hodet inn døren på rommet hans i en rar vinkel. Munnen hans beveget ikke på seg, og øynene hans var helt feil. «Ja, sønn?» Stemmen hans var også helt feil. «Er du ok, pappa?» spurte gutten. Svarte faren med den rare stemmen. Colby dro dyna si over seg, nærmest som en beskyttelse. «Er mamma i nærheten?» «Her er jeg!» Mammas hode poppet frem under pappas i døråpningen. Stemmen hennes var en unaturlig falsett. «Var du i ferd med å fortelle oss at du ga adressen vår til Helper 23?» «Det burde du ikke gjort. Vi har jo sagt at du aldri må dele personlig informasjon med noen på internett.» Hun fortsatte. «Han var ikke egentlig et barn. Han bare latet som. Vet du hva han gjorde? Han kom til huset vårt, brøt seg inn og myrdet oss begge to, bare så han kunne få tilbringe litt tid med deg.» En tykk mann i en våt jakke dukket opp i døråpningen, og i hver hånd holdt han de to avkappede hodene. Colby skrek. Mannen slapp hodene i gulvet, tok frem en kniv og beveget seg inn i rommet for å ta seg av gutten. «Sønnen min!» skrek også. Han gjemte ansiktet bak hendene sine. Men historien hadde så vidt begynt. Etter flere timer var gutten nesten død, og skrikene hans hadde blitt til små hulk. Morderen hørte med ett hylingen til en baby i et annet rom, og fjernet kniven sin fra Colby. Dette var en spesiell liten gave. Han hadde aldri myrdet en baby før, og han var spent på den muligheten. Helper 23 etterlot Colby for å dø, og fulgte så lyden av babygråt. Inne på barnerommet gikk han bort til babysengen, plukket opp babyen og holdt den i armene sine. Han beveget seg mot stellebordet for å kunne se nøyere på babyen. Men mens han holdt babyen, så sluttet den å gråte. Babyen så opp på han og smilte. Helper 23 hadde aldri holdt en baby før, men han vugget den frem og tilbake i armene sine som om han aldri hadde gjort noe annet. Han tørket av de blodige hendene sine på babyteppet, så han kunne stryke babyen på kinnet. «Hei der, søte lille fyr!» Det vakre, sadistiske sinnet smeltet bort, og ble forvandlet til noe varmt og mykt. Han gikk ut av barnerommet, tok med seg babygutten hjem, ga han navnet William, og oppdro han som sin egen. Etter at jeg fullførte historien, var sønnen min tydelig skjelven. Mellom stakkate pust stammet han frem. «Men pappa, jeg heter jo William.» Jeg blunket til han på en klassisk pappamåte og rufset han i håret. «Så klart gjør du det, sønn.» Mellom vettskremte hulk løp William opp trappene til soverommet sitt. Men innerst inne tror jeg han likte historien. Så til en av mine favoritter. Jeg vet ikke med dere, men jeg blir ofte mest skremt av historier som ikke egentlig er skremmende, om det gir mening. Historier om ting som bare ikke gir noen mening overhodet. Disse historiene leste jeg for flere år siden, før det ble klart at dette var en creepypasta og ikke en virkelig historie. Dette er historiene om trappene i skogen, som ble delt av en bruker på Reddit som heter Search and Rescue Woods for 6 år siden. Innleggene ble skrevet som om det var en mann som skrev tekstene, og selv om det senere ble klart at historiene ble skrevet av en kvinne, så kom jeg til å referere til personen som en han gjennom denne historien. I sitt første innlegg skriver han: «Jeg vet ikke om dette er tilfellet i hver eneste SAR-enhet, altså Search and Rescue, men dette har blitt en vanlig ting vi ikke snakker om, men ofte opplever. Du kan prøve å nevne dette for andre som jobber i SAR, men selv om de kanskje vet hva du snakker om, så vil de sannsynligvis ikke innrømme at de vet noe om det. Vi har blitt gitt instruksjoner om å ikke snakke om det av sjefene våre, og på dette tidspunktet har vi alle blitt så vant til det at det nesten ikke virker rart lenger.
På omtrent hver eneste sak vi involverte i langt inne i villmarken, og da mener jeg 50-60 kilometer, så finner vi trapper midt inne i skogen. Det nesten som hvis du tok trappene i huset ditt, kuttet dem ut av hjemmet ditt og satte dem ut i skogen. Jeg spurte en kollega om dette første gangen jeg så disse trappene, men han sa bare at jeg ikke burde bekymre meg for det, og at det var normalt. Alle jeg spurte etter dette sa akkurat det samme. Jeg hadde lyst til å gå og sjekke dem ut, men jeg fikk beskjed om at jeg aldri burde gå nær noen av dem. På dette tidspunktet prøver jeg bare å ignorere dem når jeg ser dem, fordi det skjer så ofte. Etter at denne mannen postet sitt første innlegg på Reddit, så var det veldig mange som ville vite mer om disse trappene. I sitt neste innlegg skriver han: «Disse trappene kommer i en rekke ulike former, størrelser og stiler, og er i ulik stand. Noen av dem er ganske falleferdige, bare ruiner, mens andre ser helt nye ut. Jeg så en gang som så ut som den kom rett fra et fyrtårn. De var laget av metall og så ganske så gammeldags ut. Trappene forsvinner ikke opp til evig tid eller lenger enn jeg kan se, men noen av dem er lengre enn andre. Som jeg sa tidligere, bare forestill deg trappen i huset ditt, som om noen kuttet den ut av hjemmet ditt og limte den inn i skogen.» Videre forteller han om den første gangen han så disse trappene. «En av mine første jobber som lærling var et søk etter en 4 år gammel gutt som hadde blitt separert fra moren sin. Heldigvis fant vi gutten, og da vi var på vei tilbake, så bestemte hun som opplærte meg at vi skulle ta en omvei fordi hun ville vise meg en av de stedene der vi oftest finner mennesker som er savnet. Dette er omtrent 3-4 kilometer fra der vi er, og det tar oss omtrent en time å komme oss dit. Mens vi går rundt på dette området og hun peker på steder der hun har funnet savnede mennesker tidligere, så ser jeg noe i det fjerne. Det er verdt å merke seg at vi er omtrent 13 kilometer fra parkeringen i denne parken, og dette er et statlig beskyttet område, hvilket betyr at det ikke kan være bygninger der ute. Det eneste du kanskje kan se er et fyrtårn eller et skur som en hjemløs person tror de kan komme unna med å bygge. Men jeg kan se fra der jeg står at hva nå enn denne tingen er, så har den helt rette kanter. Og hvis det er én ting du lærer raskt når du jobber midt inne i skogen, så er det at naturen veldig sjelden lager helt rette linjer. Jeg nevner det jeg ser for henne, men hun sier ingenting. Hun bare står der og lar meg gå bort for å se hva det er jeg ser. Da jeg står omtrent 6 meter fra tingen, så kjenner jeg at alt håret på baksiden av nakken min reiser seg. Det er trapper midt inne i skogen. I en annen sammenheng hadde dette sannsynligvis vært den mest ufarlige ting noensinne. Det er bare et helt normalt trappeløp, dekket av beige teppe, men i stedet for å være på innsiden av et hus, der det åpenbart burde vært, så er den her ute, midt inne i skogen. Sidene på trappeløpet er ikke dekket av teppe, og jeg kan se at strukturen er laget av tre. Det er nesten som dette er en glitch i et videospill, der huset ikke har loadet helt, og det eneste du kan se er trappene. Jeg står der mens hjernen min jobber på overtid, for å prøve å gi mening til det jeg ser. Hun som opplærer meg kommer bort til meg og stiller seg ved siden av meg. Og hun bare står der, som om det hun ser er det minst interessante i verden. Jeg spør henne hva i all verden denne tingen gjør her ute, og hun flirer og sier: «Bli vant til det. Du kommer til å se mange av dem.» Jeg prøver å bevege meg nærmere trappene, men hun tar et hardt tak i armen min. «Jeg ville ikke gjort det», sier hun. Stemmen hennes er helt rolig og normal, men grepet på armen min er fast, og jeg står bare der og ser på. «Du kommer til å se dem hele tiden. Bare ikke gå nær dem, ikke ta på dem, ikke gå opp trappene. Bare ignorer dem.» Jeg begynner å spørre om flere detaljer, men noe i måten hun ser på meg på forteller meg at det er best at jeg lar det være. Vi drar derfra, og emnet kommer ikke opp senere. Hun hadde riktignok rett. På omtrent hvert femte oppdrag
så møter jeg på en trappeoppgang, bare at den befinner seg ute. Iblant er den ganske nær stien, kanskje innen 3 eller 4 kilometer. Andre ganger er den 30-40 kilometer fra sivilisasjonen, altså bokstavelig talt midt inne i ingenting. Og jeg finner dem kun når vi gjør omfattende søk, eller i helger hvor vi er i trening. Som regel er trappene i god stand, men iblant ser det ut som de har vært der ute en stund. Alle er ulike typer, alle er ulike størrelser. Den største jeg noen gang har sett så ut som den kom ut av en herregård fra århundreskiftet. Den var minst 3 meter lang og 56 meter høy. Jeg har prøvd å snakke med kollegaene mine om det, men de gir meg bare samme respons som hun som opplærte meg gjorde. Det er normalt, ikke bekymre deg, det er ikke noen big deal, men ikke gå nær dem og ikke gå opp trappene. Nå som jeg har jobbet her en stund og har lærlinger selv, så gir jeg det samme svaret om de spør hva greia med disse trappene er. Jeg vet helt ærlig ikke hva annet jeg kan fortelle dem. Jeg håper virkelig at jeg en dag kommer til å få et bedre svar, men det har ikke skjedd enda. Det som er interessant med tanke på at dette er fiksjon, er at etter at denne brukeren postet flere historier om disse trappene, så var det flere andre på Reddit som delte sine historier om trapper de har sett ute i naturen. En skriver: «Jeg har sett disse trappene en gang selv. Jeg pleier å gå tur med hunden min på en gammel kirkegård, og denne kirkegården er i ganske ulendt terreng, og gravene er på en måte bygget inn i området. En ettermiddag så jeg et sett med trapper som var hvite, og så nesten ut som de var laget av marmor. Disse var bygget inn i en bakke som gikk langt, langt opp. Jeg var i ferd med å begynne å gå opp disse trappene, men bestemte meg for at jeg var altfor lat, og snudde inn på den neste stien jeg møtte på. Nysgjerrigheten min ble etter hvert for stor, så 5 minutter senere snudde jeg for å gå tilbake. Men da var trappene borte. Jeg har aldri vært i stand til å finne dem igjen, og på et tidspunkt spurte jeg til og med en turguide som sa at det ikke finnes noen slik trapp i det området. En annen bruker skriver: «Jeg kan bekrefte disse tilfeldige trappene. Ikke ta på dem, ikke ta bilder av dem, og hold deg trygg. Yosemite er bakgården min, og mitt folk har brukt dette området i flere tusen år. Vi kjenner godt til dette området og trappene.» En annen igjen skriver: «Så jeg har muligens litt informasjon og en personlig erfaring angående disse trappene. Første gang jeg så dem, så var jeg et barn som var ute på tur med eldre slektninger. Jeg så disse trappene omtrent 50 meter unna der vi var, og jeg vandret bort til dem. Da jeg var omtrent 6 meter unna, så jeg at de var laget av tre. De var rene og polerte, frie for støv, løv eller noe annet. Da jeg kom såpass nær dem, så ble alt rundt meg helt stille, og det var som om det naturlige lyset ble dimmet. Og dette er ganske interessant, for dette var midt på en solfylt dag. Jeg så meg tilbake, og til tross for at familien min bare var rundt 50 meter unna meg, så det ut som de var mye, mye lenger unna. En følelse av ren frykt bølget over meg, og jeg løp som et rent helvete tilbake til familien min. Jeg løp til onkelen min, og mens jeg gråt og var andpusten, så fortalte jeg han om trappene. Men da jeg tok han med for å vise han trappene, så var de borte. Onkelen min hadde et veldig strengt uttrykk i ansiktet, og han sa til meg at jeg aldri måtte gå nær disse trappene igjen. Han fortalte at disse trappene leder til åndeverden, og at du aldri må nærme deg dem fordi du faktisk kan bli stjålet vekk fra denne verden. Jeg har sett trappene flere ganger siden da, og de har ikke sett helt like ut, men akkurat som du beskriver, så kan de være store, små, nye, falleferdige, osv. Hver gang jeg ser dem, så ber jeg en bønn om å få beskyttelse, og jeg kommer meg raskt unna området de er i. Search and Rescue Woods forteller deretter en historie som en kamerat av han opplevde. Han skriver: «Kameraten min har jobbet for SAR i omtrent 7 år.
Han startet da han var omtrent 20-21 år gammel, og hans opplevelse da han så dem for første gang veldig lik min. Han som ga han opplæring sa omtrent det samme som hun som opplærte meg. Gå aldri nær dem og ikke rør ved dem. Det første året gjorde han som han fikk beskjed om, men etter hvert ble nysgjerrigheten hans for stor. Og på et søk så gikk han vekk fra gruppen og gikk ut for å sjekke ut et av settene med trapper. Han sa det var omtrent 16 kilometer fra stien der en tenåringsjente hadde forsvunnet, og hundene de hadde med i kompaniet fulgte duften av henne. Han var alene og lå et stykke bak hovedgruppen da han så et sett med trapper til venstre for seg. Det så ut som de var fra et nytt hus, for trappene var helt hvite og i perfekt stand. Han sa at i det han nærmet seg, så følte han seg ikke noe annerledes, men han hørte noen rare lyder. Han forventet at noe skulle skje, enten at han skulle begynne å blø fra øynene eller kollapse på bakken, men han kom helt nær dem uten at noe skjedde. Det eneste han sa var merkelig, var at det ikke var noe rusk eller rask på stegene i trappene. Ingen jord, ingen blader eller støv, absolutt ingenting. Og han så ingen spor av dyr eller insektaktivitet i dette området, hvilket han syntes var veldig rart. Han rørte ved trappene, og han følte ingenting annet enn den litt klissete følelsen du får fra nytt teppe i trapper. Han sørget for at radioen hans var påskrudd, og klatret så sakte opp trappene. Han sa det var veldig skummelt fordi det var så mye mystikk rundt trappene, og han ante derfor ikke hva som kom til å skje. Han sa at en del av han forventet å bli teleportert til en annen dimensjon, og den andre delen var på utkikk etter ufoer. Men han nådde toppen av trappene uten at det skjedde noe, og han sto der en stund og så seg omkring. Men han sa at jo lenger han sto der, desto mer følte han at han gjorde noe veldig, veldig galt. Han beskrev det som den følelsen du får hvis du er i en statlig bygning du absolutt ikke har noen business å være i. Som om noen kommer til å dukke opp og arrestere deg eller skyte deg i hodet når som helst. Han forsøkte å avfeie det hele, men følelsen ble bare sterkere og sterkere. Og det var da han innså at han ikke lenger kunne høre noen lyder. Lydene fra skogen var fullstendig borte, og han kunne ikke lenger høre seg selv puste. Det var som en merkelig rar tinnitus, bare mindre tydelig. Han gikk ned trappene igjen og sluttet seg til søketeamet, og han nevnte ikke for noen hva han hadde gjort. Men han sa at den rareste delen kom etterpå. Han som opplærte han, ventet på han ved velkomstsenteret etter søket var over for dagen, og han stoppet kameraten min før han rakk å dra. Han sa at han som opplærte han hadde et intenst uttrykk i ansiktet, som om han var ekstremt sint, og kameraten min spurte hva som var galt. Mannen sa, «Du gikk opp trappene, gjorde du ikke?» Kameraten min sa at det ikke var et spørsmål, men heller et utsagn. Han spurte hvordan læreren hans visste det, og læreren ristet på hodet og sa, «Fordi vi ikke fant henne. Hundene mistet duften av henne.» Kameraten min spurte hva i all verden det hadde med saken å gjøre, men fikk ikke noe svar. Læreren spurte hvor lenge han hadde vært på trappene, og kameraten min sa at det ikke var lenger enn kanskje et minutt. Læreren hans ga han et nærmest truende blikk, og sa at hvis han noen gang gikk opp et av trappeløpene i skogen igjen, så kom han til å få sparken umiddelbart. Det læreren sa om at du gikk opp trappene fordi vi ikke fant jenta, får meg til å tenke at det er noen som vet mer enn det de sier her. At trappene på et eller annet merkverdig vis har noe med søk etter savnede personer å gjøre. En person hadde en teori om hva disse trappeløpene kunne være. Hun skriver, «Kanskje det er sånn at hver gang en person dør i disse skogene, så vil en trapp oppstå for å lede sjelen deres videre. Kanskje hver trapp er unik fordi hver trapp på en måte reflekterer og representerer personens liv, som et minnesmerke. Kanskje det var derfor sjefen til kameraten til han som postet innlegget ble sur for at han gikk opp trappene?
Kanskje blir det sett på som respektløs å gå opp noen andres sjeletrapper. Kanskje ved å klatre opp disse trappene, så kan du gjøre de høyere maktene i skogen sinte, og det vil gi konsekvenser, som for eksempel at de ikke finner personer de leter etter. Nå er det slik at om et hus blir revet, så er det ofte sånn at trappene er det som gjenstår. Og flere av disse historiene kan nok forklares med nettopp det. Men mange av disse historiene er fra mennesker som jobber i SAR, og da dreier det seg om områder som er gigantiske skoger og midt inni ingenting. Dette er ikke bebodde områder der mennesker ferdes ofte. Det er snakk om områder der det er vanlig at mennesker går seg vill og blir borte, fordi skogen er såpass tett og området er ulendt. Mange nevner også følelsen av ekstrem frykt når de finner disse trappene. Ikke bare hos mennesker, men også dyr. Jeg er absolutt en av dem som tror at dyr vet mye mer enn det vi gir dem kred for. For eksempel er det ofte sånn at mine hunder ser ting jeg ikke ser, eller er redd for ting som ikke er der. Og det at dyr reagerer på disse trappene, gjør det bare enda mer skremmende for min del. Flere skriver at de tror disse trappene er trapper som leder til en annen dimensjon. Andre mener at dette er trapper som brukes av aliens, hvilket jeg har store vanskeligheter for å tro på, men ok. Det er også flere som sier at de kjenner mennesker som jobber i USA for SAR. Og disse menneskene sier også at dette er et vanlig fenomen, men ingen vil snakke om det. Noe som gjør at jeg virkelig vil dra tilbake til USA for å finne en slik person jeg kan intervjue. Så, hva tror dere? Fiksjon? Virkelighet eller en lett blanding. Så til siste historie i dag, som heter Mr. Widemouth. Gjennom barndommen min var familien min som en vanndråpe i en stor elv. Vi ble aldri lenge på ett sted. Vi bosatte oss i Rhode Island da jeg var 8, og vi ble der til jeg begynte på universitetet i Colorado Springs. Mesteparten av minnene mine stammer fra Rhode Island, men det er deler på loftet i hjernen min som tilhører de ulike hjemmene vi bodde i da jeg var mye yngre. De fleste av disse minnene er uklare og meningsløse. Det å jage etter en annen gutt i hagen av et hus i North Carolina, prøve å bygge en flåte jeg kunne flyte på en bekk bak leiligheten vi leide i Pennsylvania, og så videre. Men det er ett sett med minner som forblir så klare som glass. Som om alt skjedde i går. Ofte lurer jeg på om disse minnene bare er klare drømmer, som var et resultat av sykdommen jeg hadde den våren. Men i hjertet mitt så vet jeg at det var virkelighet. Vi bodde i et hus rett utenfor den travle metropolen New Vineyard i Maine. Innbyggere 643. Det var en stor bygning, spesielt for en familie på bare 3. Det var flere rom i huset jeg aldri så i løpet av de 5 månedene vi bodde der. På en måte var det bortkastet plass, men det var det eneste huset på markedet på det tidspunktet, i hvert fall som var nært nok jobben til faren min. Dagen etter min 5-årsdag, som kun foreldrene mine delte med meg, fikk jeg feber. Legen sa at jeg hadde kyssesyken, noe som betydde at jeg ikke kunne løpe rundt og leke. Det betydde også feber i hvert fall 3 uker til. Det var en fæl tid å være lenket til sengen. Vi var i ferd med å pakke sakene våre for å flytte til Pennsylvania, og mesteparten av tingene mine var allerede pakket ned i esker. Rommet mitt var derfor veldig tomt. Moren min kom med ingefærøl og bøker til meg flere ganger om dagen, og dette fungerte som min eneste form for underholdning de neste ukene. Kjedsomhet gjemte seg rett bak hjørnet og stakk frem det stygge hodet sitt, kun for å forsterke elendigheten min. Jeg husker ikke helt hvordan jeg møtte Mr. Widemouth, men jeg tror det var cirka en uke etter at jeg ble diagnostisert med kyssesyken. Mitt første minne av det lille vesenet var at jeg spurte om han hadde et navn. Han sa at jeg kunne kalle han Mr. Widemouth fordi han hadde en stor munn.
Faktisk var alt på han stort, sammenlignet med kroppen hans. Hodet hans, øynene hans, de skjeve ørene hans. Men munnen hans var definitivt den største. «Du ligner litt på en Furby», sa jeg, mens han bladde gjennom en av bøkene mine. Mr. Widemouth stoppet og så forvirret på meg. «Furby? Hva er en Furby?» spurte han. Jeg trakk på skuldrene. «Du vet, leken. Den lille roboten med store ører. Du kan klappe den og gi den mat. Nesten som et ekte kjæledyr.» «Å ja.» Mr. Widemouth fortsatte med det han drev med. «Du trenger ikke en sånn. Det er jo ikke det samme som å ha en ekte venn.» Jeg husker at Mr. Widemouth forsvant hver gang moren min kom innom for å sjekke hvordan jeg hadde det. «Jeg ligger under sengen din», forklarte han senere. «Jeg vil ikke at foreldrene dine skal se meg, for jeg er redd for at de ikke vil la oss leke sammen mer.» Vi gjorde ikke så mye de første dagene. Mr. Widemouth studerte bare bøkene mine, fascinert av historiene og bildene de inneholdt. Den tredje eller fjerde morgenen etter at jeg møtte han meg med et stort smil. «Jeg har en ny lek vi kan leke», sa han. «Men vi må vente til etter moren din har kommet for å sjekke hvordan du har det, for hun kan ikke se oss leke det. Det er en hemmelig lek.» Etter at moren min leverte flere bøker og brus som vanlig, krøp Mr. Widemouth frem fra under sengen min og dro i hånden min. «Vi må gå til det ene rommet i enden av gangen», sa han. Først protesterte jeg, for foreldrene mine hadde sagt at jeg ikke fikk lov til å forlate sengen min uten deres tillatelse. Men Mr. Widemouth insisterte helt til jeg ga meg. Rommet hadde hverken møbler eller tapet. Det eneste særegne ved rommet var et vindu rett ovenfor døråpningen. Mr. Widemouth sprang tvers over rommet og ga vinduet et fast dytt, og det svingte opp. Deretter vinket han meg til seg og ba meg se ut og ned på bakken under. Vi var i andre etasje i huset, men huset lå øverst i en bakke, så fra denne vinkelen så avstanden ned mye lenger ut på grunn av hellingen. «Jeg liker å leke latesom her oppe», sa Mr. Widemouth. «Jeg later som det er en stor, myk trampoline under dette vinduet, og så hopper jeg. Hvis du later som hardt nok, så vil du sprette opp igjen som en fjær. Jeg vil at du skal prøve.» Jeg var en femåring med feber, så bare et lite hint av skeptisisme gikk gjennom hodet mitt, mens jeg så ned og vurderte det. «Det er langt ned», sa jeg. «Men det er en del av moroa. Det ville ikke vært så morsomt hvis det var kort vei ned. Hvis det var det, så kunne du jo like godt bare ha hoppet på en ekte trampoline.» Jeg lekte med ideen. Forestilte meg selv falle gjennom luften for å så sprette tilbake til vinduet på noe som det menneskelige øyet ikke kunne se. Men realisten i meg seiret. «Kanskje en annen gang», sa jeg. «Jeg vet ikke om jeg har nok fantasi, og jeg kan bli skadet.» Mr. Widemouths ansikt vrengte seg i sinne, men bare i et lite sekund. Deretter forsvant sinne og ble til skuffelse. «Hvis du sier det så», sa han. Resten av dagen tilbrakte han under sengen min, stille som en mus. Morgenen etter dukket Mr. Widemouth opp igjen med en eske i hendene. «Jeg vil lære deg å sjonglere», sa han. «Her er noen ting du kan bruke for å øve deg før jeg begynner å gi deg leksjoner.» Jeg så ned i esken. Den var full av kniver. «Foreldrene mine kommer til å drepe meg», sa jeg, forferdet over at han hadde tatt med seg kniver inn på rommet mitt. Gjenstander som foreldrene mine aldri ville tillate meg å røre ved. «Jeg kommer til å få ris og få husarrest i et helt år», Mr. Widemouth rynket pannen. «Det er gøy å sjonglere med disse. Jeg vil at du skal prøve.» Jeg dyttet boksen unna. «Jeg kan ikke. Da havner jeg bare i trøbbel. Kniver er ikke trygge å kaste opp i luften.» Rynken i panna til Mr. Widemouth ble dypere, og han ga meg et truende blikk. Han tok boksen med kniver og gled tilbake under sengen min. Der ble han resten av dagen. Jeg begynte å lure på hvor ofte han faktisk lå under meg. Etter det begynte jeg å ha vanskeligheter med å få sove. Mr. Widemouth vekket meg ofte om natten og sa at han hadde satt en ekte trampoline under vinduet. En jeg ikke kunne se i mørket. Jeg takket alltid nei og prøvde å sove videre, men Mr. Widemouth fortsatte å insistere.
Iblant ble han ved sengekanten min helt til morgenen kom og oppfordret meg konstant til å hoppe. Han var ikke så morsom å leke med mer. Moren min kom inn på rommet mitt en morgen og sa at jeg hadde hennes tillatelse til å gå ut. Hun mente at den friske luften ville være bra for meg, spesielt etter at jeg hadde vært låst inne på rommet mitt så lenge. I ekstase satte jeg på meg joggeskoene mine og vandret ut til verandaen bak huset, mens jeg lengtet etter følelsen av solstråler mot ansiktet mitt. Mr. Widemouth var der og ventet på meg. «Jeg har noe jeg vil at du skal se», sa han. Jeg må ha gitt han et skeptisk blikk, for han sa deretter, «Det er trygt, jeg lover». Jeg fulgte han til begynnelsen av en sti som gikk gjennom skogen bak huset. «Dette er en viktig sti», forklarte han. «Jeg har hatt mange venner på din alder, og når de var klare, så tok jeg de med ned denne stien til et veldig spesielt sted. Du er ikke klar enda, men en dag håper jeg at jeg kan ta deg med dit». Jeg gikk tilbake til huset og lurte på hva slags sted den stien førte til. 2 uker etter at jeg møtte Mr. Widemouth, så var den siste delen av tingene våre pakket inn i en flyttebil. Jeg satt i flyttebilen ved siden av faren min, klar for den lange kjøreturen til Pennsylvania. Jeg vurderte å fortelle Mr. Widemouth at jeg skulle dra, men til og med jeg som bare var 5 år gammel, hadde begynt å mistenke at intensjonen til vesenet kanskje ikke var det beste for meg, eller til min fordel, til tross for at han sa noe annet. På grunn av dette bestemte jeg meg for å holde det hemmelig at jeg skulle dra. Faren min og jeg var i bilen rundt 4 om morgenen. Han håpet at vi skulle klare å komme oss helt til Pennsylvania innen lunsj dagen etter, ved hjelp av en endeløs mengde kaffe og en sixpack med energidrikk. Han virket mer som en mann som var i ferd med å løpe et maraton, fremfor en som var i ferd med å sitte stille i 2 dager. «Er dette tidlig nok for deg?» spurte faren min med et hint av sympati. Jeg nikket og lente hodet mot vinduet i bilen, mens jeg håpet på å få litt søvn før solen sto opp. Jeg følte så min fars hånd på skulderen min. «Dette er siste gang vi flytter, jeg lover. Jeg vet at det er vanskelig for deg, spesielt med tanke på hvor syk du har vært. Så snart pappa blir forfremmet, så kan vi slå oss ned for godt, og du kan få deg venner.» Idet vi rygget ut av innkjørselen, åpnet jeg øynene. I soveromsvinduet mitt så jeg silhuetten til Mr. Widemouth. Han sto ubevegelig inntil bilen vår var i ferd med å svinge inn på hovedveien. Han ga meg et sørgelig lite vink. Biffkniv i hånd. Jeg vinket ikke tilbake. Årevis senere returnerte jeg til New Vineyard. Eiendommen huset sto på var tom bortsett fra grunnsteinen, for huset hadde brent ned noen få år etter at familien min forlot det. Ut av nysgjerrighet så fulgte jeg stien Mr. Widemouth hadde vist meg. En del av meg forventet nesten at han kom til å hoppe frem fra bak en stein og skremme livsskiten ut av meg. Men jeg følte at Mr. Widemouth var borte, på en eller annen måte knyttet til huset som ikke lenger eksisterte. Stien endte på New Vineyard Memorial Cemetery, en kirkegård. Jeg la merke til at mange av gravsteinene tilhørte barn. Takk for at du hørte på. Som alltid, hvis du har en historie du vil jeg skal lese, eller et emne du synes jeg skal dekke, så kan du sende meg en mail på skremdegbort@gmail.com. Jeg håper du har hatt en kjempefin uke, og at du får en enda bedre helg. God natt, eller god morgen. Vi snakkes snart.